Ja, da har vi sopa en del bier. Da rister jeg bare litt på bisviperen min. Og så har jeg kontrollverden. Her ble det litt mer enn 1,7. Det ble 2. Det betyr at jeg bør ikke tømme på alt. Så tømmer vi bare biene ned her. Sparer litt. Dronninga henger på plass her. Nå det bare å lokke, og da har de hele den luftige kassa å gå på. På den måten så har vi da laget en skaksverm. Nå satte jeg tråd, nå denne sikret. Nede her nå, så henger jeg dronning. Det ligger en god neva oppe i fonda, presset inn i et hjørne. Og så har jeg sprayet biene med vann i bisviperen. Så nå de klare til å stå i kjelleren over natt og danne et nytt samfunn. Her står det nå 10 skakesvermer inni. Og dere ser de hvite trådene som står opp her. Der henger dronningbura. Og nå skal jeg filme helt inntil her. Her kan vi se klasen henge inni. Og de lydløse. Helt lydløse, og de har nå dannet en sverm inni her. Det ingen summing, og det rett og slett fordi at de har dronning. Hvis de ikke hadde dronning nå, så hadde det bruset voldsomt. Men nå skal disse 10 skakesvermene innføres i kuber. Og alle sammen skal settes på 7 byggevoks. De får innskuddsfôret med sukker. Og jeg skal nå vise hvordan jeg pleier å innføre en sånn skakesverm, uten at det noe trøbbel. Dette gjør vi veldig ofte på kveldstid, sånn at vi slipper røving. Nå disse plassert i en egen bigård, sånn at det ikke andre voksne bifolk her. Og dette da en ny testbigård. Nå gjør oss alle kassene klare. Vi skal fylle opp med sukkerlake. Og gjøre klart innføringen, så går det der veldig, veldig greit. Alt sammen systematisk satt opp og klargjort av testvert Bjørn. Når jeg skal innføre en skakesverm, så gjør jeg ferdig et bombrett, og jeg setter et tom kasse oppå. Og så setter jeg multiboksen som da har fått tilført den mengden bier jeg ønsker, og en dronning oppi der. Bombrettet, det har blitt tettet, og der skal vi bare åpne sånn at det 1 cm eller 2 cm åpning etterpå. Når jeg skal gjøre ferdig innføringen, så får skakesvermen en kasse med 7 byggevoks, en innskuddsfôrer og 2 pakkvegger som dere ser her. Og innskuddsfôreren den fyller jeg med sukkerlake, og på toppen har jeg lekakuler sånn at biene ikke drukner. Når jeg klar, så setter jeg da den kassa bare oppå kassa med multiboksen etter at jeg har løsnet det lille runde lokket og løftet opp dronninga. Og da henger jeg dronninga etterpå mellom 2 tavler oppe, og da vil resten av skakesvermen gå opp på tavlene. Da etterpå kan jeg komme og fjerne multiboksen og den kassa som står under, og vi har ikke stressa eller noe. Når vi har lekakuler oppå sukkerlaken, så slipper vi drukna bier i maten. Og senere når vi fyller på her sånn, så vil bare lekakulene flytte opp. Og så det like trygt for bien igjen. Nå har vi altså oppsettet klart. Her står multiboksen. Der står det en ferdig kasse med 7 byggevoks, pakkvegg og sukkerlake. Og her henger dronninga, så nå legger vi den pinnen enda oppå der. Bjørn holder tråden. Og så heiser vi den forsiktig til sides. Tar opp dronninga, jeg holder den, og så løfter du kassa oppå. Og du ser det at biene kommer jo ikke opp av kassa engang. Og nå skal vi henge den fint ned mellom her. Der den teipa foran. Flytter vi bare den. Nå tar vi tråden. Rydder litt plass mellom
mellom tavlene. Sånn. Og nå kan vi lokke den. Det blir ikke noe mas med bier som på lufta. Ikke noe stress. Kuben ferdig, og dronninga henger her oppe, og nå vil alle biene komme opp til henne. Og der det ferdig. Vi skal nå ta en liten kikk ned i en skakesverm som laget for bare 3 dager siden. Skakesvermen har dobbelt pakkvegg, et innskuddsfôr her, og bier som nå sitter, ser dere, relativt tett på 5 tavler, og så fôrboksen full av bier. En av de tingene som fantastisk med skakesverm, det at vi ser da at nå etter bare 3-4 dager, så de godt i gang med å bygge ut den 7. tavla. Se her på begge sider, ikke ett dronebygg, ingenting griser i. Og vi får helt rene, fine samfunn. Se her på tavle nummer 6. Snart ferdig utbygd. Og nå ser jeg ikke egg i den, den mat i. Men høyst sannsynlig så har dronninga vår faktisk lagt egg i alle sammen. Se her hvor fint de sitter og fint utbygde kubærene får. Så det å lage noen bifolk med skakesverm for å få nye utbygde fine tavler. Man kan gjerne da forene dem med andre kubær og ha dette som overvintringskuben for eksempel. Så innvintrer den på fin, fin byggevoks. Her ser vi tydelig at det er satt av plass til yngling. Og de har allerede dratt inn pollen her, ser jeg på i løpet av de få 3 dagene som denne her har stått. Dette er en av mine absolutt favorittmåter å lage avleggere på. Jeg tenkte jeg skulle kanskje få et blikk av dronninga her. Men det er sen kveld og litt kjølig, så vi skal ikke bruke tid ned her nå. Men se her hvordan utvikling denne skakesvermen har hatt bare på 3 dager. Det må man si veldig fint. Og nybegynnere burde få kjøpe kuber som laget på den måten her. Sånt bare kjempemoro. Skal vi sette den fint sammen igjen, og så skal den få fred på kvelden. Og der den inne.